Nå kan du begynne å reise opp. Hello! Yes, sir, baby. I can boogie. I can boogie all night long. Jo, hvor deilig. Jo, hvor deilig det var en statue. Hør da, kan jeg ringe Jackie, eller? Hun var så deilig, jeg kødder ikke. Hadde ikke vært en søppelbøtte, så... Se på han da. Se på han, så bare lukke det i det øyet, altså. Se de beina der, jeg er bare så støppelstolte, faen. Støplestolpe. Se på den sveisen da. Yes, sir, baby. Nei, ta den. I can boogie. Ta den. I can boogie all night long. Ja. Oh.